Søndagskveld med Nystrand Flygel. Det her er da konsert nummer to i en serie som vil vare så lenge flygelet er nystemt. Hvor lenge det er, det vet man jo ikke med de klimaendringene vi har. Det blir en konsert hver søndag, og den vil vare 1 til 3 minutter. Først skal vi høre Trist og glad, som er et stykke som jeg skriver selv. Yeah.